Sånn, ja. Ja, ja, ja. Du startet der for å si at det handler om å oppdra. Ja, det ligger jo det ligger, altså at du er nødt til å utvikle hele mennesket, og med tverdighet, et eksempel da, det er noe gjenstoppen, at de går ut på banen for å gjøre medspillere gode, og de vet at da blir de best selv. Så, for eksempel, at de er kollektivt, da, det er ikke for en del, ansvarlig for å skape det. Vi er sjef for fotballag, hovedtrener er jo det, så er det han som er sjef. Det er han som har ansvaret for laget, selv om han ikke er på banen. For han har ansvaret for å utvikle det man skal prestere, ikke sant? Og da må han stå på barrikaden, og jeg så jo ikke hva som skjedde i den kampen i Norges Nynsjæl, var det 2010. Men det er klart, når annen blir angrepet, så er det sjefen som står opp. Og forsvaren selv om akkurat det som en gjorde er gærlig. Men det å stå opp sammen og ta et fellesansvar, og at spillerne da uansett nesten hva de har gjort, vet at de har en støttespiller for langt i år. Hvis du hadde vært Lillo nå, ville du ha stått på barrikaden for Roman Brix? Det er et hypotetisk spørsmål, så hva det heter på amerikansk sånn rettssak, overrule det til det, så det vil jeg svare. Men det her bråket, du har jo vært der, når du stormet den verste, hva er vekken din for det norske landslaget å fokusere på når du har kokt inn? Det er et godt spørsmål, og det er veldig enkelt å svare på. Det vet den Egil, og det vet den Ola, og det vet spillere, og Jon Arne ikke minst. At her gjelder det å konsentrere seg. Vi skyver det akkurat nå unna at Jon Arne skulle ha. Det vil jeg si at det var jo merkelig at du skulle lage en sånn diskusjon som du faktisk startet selv, like foran den landskapen. Nå er vi ferdig med det. Vi får ikke gjort noe med det. Så nå er det fokus på noe vi kan gjøre noe med. Og det er å forberede seg 110% hvis det er mulig til kampen i morgen. Ja, for du sa jo på dag at Egil må begynne nå, han kan ikke vente ute høsten. Nei, det var bildet, det er ikke sant. Altså, vi som er prestasjonsledere, vi kan liksom ikke skyve ting foran og si at om 2-3 måneder skal vi bli god. Nå har vi tapt første kampen, da må vi vinne i den andre. Jo, sikkert vi gjør det, ingen som må vinne. Men det er det som er fokus på hva som skjer på høsten 16. oktober på Kypros, det får bli en annen sak. Hvordan ser du på sjansen på Norge da, til å reise og gjøre en løpe? Jeg vet at jeg har men det hadde jeg faktisk hadde en veldig god følelse på. Men det er ikke alltid det gode følelsene. Det blir jo sånn floskler, det vet du. Det er ingen som heldigvis ikke kan se inn i fremtiden sånn. Jeg bruker å si at den som kan det, vet du, da hadde du spørt på Nazareth og i sandaler, ikke sant? Altså, men jeg har, jeg skal i hvert fall bruke all min energi til at Norge vinner i morgen. Er det, man har fått et lite løft i Rosenborg til Europa Liga, og ser du noe positivt med den norske fotball også? Jo, selvfølgelig. Altså, vi er på vei oppover igjen, og igjen, altså, vi er jo alltid på veien, vet du. Altså, den blir jo til mens du går den, ikke sant? Det er jo jeg som har fått det blitt tillagt med, da. Husk at veien er målet, ikke sant, fra Eisenhower. Det var faktisk ikke han hele veien før han også. Så poenget er at her har vi fått to lag i Europa-ligaen, nede på at Molde klarte Champions League. Og det er et veldig løft. Nå får mengdevis av norske spillere, ikke sant, trening og spill i Europa. Og da skal de selvfølgelig være på norske lag, for da er de å heve, sånn at vi neste forsvei, så er vi enda bedre rustet. Ja, hva må tegne da for at det skal greie å komme i nærheten der Rosenborg og Arlandsvær? Ja, altså, det er jo ikke så langt vei dit, altså, utenfor til 2010 var det nære på da. Det var jo ikke stangskudd, så vidt jeg husker, så skudd med Roar i tverleggeren når det stod igjen 2 minutter. Det hadde jo vi vært i Champions League i stedet for København. Men som jeg sa den gangen, da var vi var ikke egentlig klar. Men det blir man når man blir først klar gjennom at man får øvd seg, vet du. I Europa, da blir man enda klarere til neste gang. Så jeg sier at man lærer av å tape, ja, ok, men man lærer mest av å vinne. Helt til slutt.